Slå på side 209 i kompendiet, så går vi på et konkret eksempel før vi går løs på teorien, for dette er mye enklere å forstå når vi har et konkret eksempel. Nå skal vi bare regne det ut for å, vi tar ikke noe storyline rundt dette her. Vi sier bare da at vi har et x som er normalfordelt, og at den har et tyngdepunkt på 3, og den har et standardavvik på 1,4. Det som vi skal gjøre nå er altså rett og slett finn, eller regne ut sannsynligheten for at x er mindre eller lik 4. Løsning. Og vi skal kun se på et tekniske nå, og så skal vi se litt på hovedpoenget da, er det at vi er nødt å gå fra det jeg kaller, la oss se her. Vi skal altså regne ut x er mindre eller lik 4. Det vi gjør, det er å såkalt standardisere. Det betyr, jeg hopper over det kompendiet, for jeg har lyst til å gå på et eksempel. Det betyr at det jeg kaller her nå, å gå fra x-verden til z-verden. La meg kladde litt på siden her nå. Standardisering. Sering. Det betyr at vi gjør en substitusjon, en skalering. Vi gjør en substitusjon. Så gjør vi at vi går fra x-verden og over til z-verden. Og hovedpoenget er, jeg skal vise hva vi mener med z-verden. Det er at her er det tabellen er. Der er tabelloppslaget. Tabell. Tabell finnes altså for alt i z-verden når vi har gjort den substitusjonen, den skaleringen. Og det er den skaleringen, som er litt sånn teknisk, jeg skal vise dere nå. Det betyr at det jeg skal regne ut her, er følgende ting. Nå skal jeg ta og tegne opp det jeg skal regne ut, fordi at det har alltid en geometrisk tolkning. Er dere enige i følgende at den jeg skal regne ut er sånn som det her, og da tyngdepunktet her er mye lik 3. Right? Og hva er den der? Hvor bred er denne? Jeg vil ha et tall. Hvor bred er den der? Hvor bred er denne? 1,4. Helt rett. For at sigmaen her er 1,4, det betyr at den bredden der, halvbredden er 1,4, det var jo det vi sa. Fordi at vi har nå oppgitt at den stokastiske variabelen x, den er utstyrt med en sannsynlighet, som har et tyngdepunkt, my, lik 3, og har en usikkerhet på 1,4. Da blir vi bedt om å regne ut sannsynligheten fra 4 og nedover. En også ser hva slags sannsynlighet det er. La oss si da bare sånn. Ja, la oss si da at her er 4. Er dere enige da at dette her, er den sannsynligheten vi skal regne ut? Er dere enige i det? Vi skal regne ut altså herfra og ned. Det betyr at vi skal ikke regne ut alt, for dette står via den lille halen der, tail. Den lille halen på slutten her, den skal ikke være med, men det er fra 4 og nedover. Det er den geometriske forklaringen. Så det vi da gjør, er det at vi tar og gjør sånn som det her. Vi forskyver den der litt, slik at vi kommer fra x-variabel, sånn som her. Skal vi se om vi tar den blå. Fordi at vi har den her i x-variabel, og vil over til det vi kaller z-variabel, der vi har, hvis dere ser det, ser dere at den er litt høyere. Hvis vi nå setter en strek her nå, ser du at den der har blitt høyere. Men da må også den der ha blitt smalere. Fordi at hvis du har en ballong, ballongprinsippet. Nå sier jeg at den er helt rund. Hva skjer om jeg tar og presser den ballongen her? La oss si at arealet av den her er det samme. La oss kalle det arealet, eller volymet da, kan vi kanskje kalle det. Volymet V er det den er. Jeg vet ikke hvor mange liter en sånn er, men la oss si at den er 5 liter da. En sånn ballong. Og la oss si at volymet, anta, volym er konstant. Volym er like konstant.
La oss si at vi antar det. Hva skjer hvis de pressen? Hva skjer med ballongen hvis de pressen inn sånn her? Jo, ballongen blir sånn. Han blir smalere der, men han blir høyere der nå. Fordi at volumet er det samme. Så vi går da det jeg kaller da fra X-verdenen og inn i det jeg kaller Z-verdenen. For den Z-verdenen er konstruert slik at den skal være slik at du forskyver den her. For det jeg gjør da her nå, hvis dere ser det her, så forskyver den her slik at den kommer akkurat hit på Y-aksa. En gang til det jeg sa der. For å gå fra X-verdenen som den her er, for her er det X. Så går jeg da fra X-verden og til Z-verden, for i Z-verden, grunnen til at jeg på døde liv var her, er at der er tabellen. Det betyr geometriske to ting. Vi tar den her, og så forskyver vi den, slik at den kommer akkurat hit nå. Symmetrisk om Y-aksen. Så gjør jeg først en forskyving, og deretter så vil jeg at den bredden her ikke skal være 1,4, men 1 blank. Slik at da først forskyver vi den, og deretter pressen inn. Så gjør to operasjoner som har en geometrisk tolkning. Gjør først en forskyving, og deretter en sammenpressing. For når jeg gjør det, da går jeg fra den vanlige X-verdenen og inn i Z-verdenen, der jeg har en tabell. Det er poenget med å gjøre alt dette styret her nå. Og hele det greia her kalles standardisering. Det betyr vi gjør to steg. En såkalt translasjon, altså flytte derifra og til dit. Flytte derifra og dit. Og deretter, punkt 2, skvise sammen. S-Q-U-E. Squeeze. Vi skviser den sammen. Da har vi gått altså, og vi skviser den på en helt spesiell måte, slik at den derre halvbredden her, ikke 1,4, men blir 1 blank. Og grunnen til det er at da kommer vi i Z-verden som vi har tabelloppslag på. Det er det vi skal gjøre nå. Du ser, det er bare to linjer med regning, tre linjer. Så det første vi gjør er å skrive opp den her litt større. Mindre er lik 4, og så er det x. Nå skal jeg vise dere at dette er viktig. Nå skal jeg vise dere alt det jeg gjør matematisk. Har en tolkning geometrisk. Hva betyr å flytte? Hvor mange ganger, hvor lang skal jeg flytte den der? For å flytte den dit nå. Hvor lang er en avstand der? Jeg vil ha tall. Hvor lang er en avstand der? Jeg vil ha tall. Derifra, fra midten og inn. Si det høyt, det er rett. 3. Fordi at tyngdepunktet 3 og gå inn til midten er da at man må forskyve en 3. Slik at det gjør da, jeg trekker fra 3 på den siden. Og så på venstre side her er variabler, så da bruker jeg bokstaver. Fordi at myen er 3. Dette er flyttinga. Flytt. Neste. Ja, ok. Nå tar jeg, og da har jeg kommet hit nå. Da har den her kommet hit sånn som dette. Hva skjer nå? Jo, neste steg er at de skal skvise den. Slik at bredden blir akkurat den bredden der. Sigma ny om du vil. Eller lik 1. Slik at akkurat den bredden blir litt mindre brei enn før. Fra 1,4 til 1 blank. Og da må jeg skvise inn. Og det jeg da må gjøre, er å dele den her på 1,4. Og på venstre siden her så er det bokstaver, og da bruker jeg sigma. Fordi at sigma lik 1,4, og dette er skvis. Med andre ord, dette er operasjon 1, dette er operasjon 2. Hovedpoenget er følgende, som jeg vil at dere skal huske på. Ser dere at det å gjøre matematiske operasjoner, trekke fra 3, dele på 1,4, har en geometrisk tolkning? Det er en sammenheng mellom det vi gjør i matematiske operasjoner, det kan vi pinpointe hva betyr det grafisk. Og det er en veldig viktig korrelasjon
på generelt grunnlag å vite hva ting betyr geometrisk når vi gjør matematiske operasjoner. La oss se. Å flytte den karen derifra og dit, er å forflytte den karen der tre plasser til venstre, som matematisk betyr å trekke fra tre på begge sider. Det var det operasjon 1, forflytningsprosessen, såkalt translasjon. Så gjør vi skvise på prosessen. I det øyeblikket vi har kommet akkurat her, akkurat til y-aksen. Da gjør vi skvise prosessen, og da skviser vi den inn. For at vi, grunnen til at vi vil på død og liv ha den bredden der lik 1, for da det er standardverdier, og da har vi tabelloppslag. Og den skvise prosessen der, matematisk sett, så betyr det en divisjon. Og du deler med 1,4, for da blir ting litt mindre. Ikke så, hvorfor blir det deling? Skal bare ta en sånn huskeregel her nå. La oss si at du har tallet 7, at sigma er 7. Så deler vi på 1,4. Hva blir det? 7 delt på 1,4. Det altså 5. Altså, du får et mindre tall. Fordi at sigmaen er større enn 1. Så det er på en måte... Det på en måte tilsvarer skvisingen her nå, fordi at sigmaen er større enn 1, og derfor så må vi dele på. For vi har lyst til å gå da fra 1,4 til 1 blank, så vi må liksom skvise det. Det betyr deling. Ok, da er vi nesten i mål. Og da sier vi at den karen her, denne karen, den gir et nytt navn. Den kaller vi for Z. Så da vi har gjort dette der, så har vi fått en ny variabel, som vi kaller Z. Så da kaller vi den P av Z, mindre enn eller lik. Og så et tallet der, det kan vi regne ut, og svaret er 0,71. Dette er tabelloppslag. Og da vil jeg at alle sammen skal slå opp på side. Ja, nå husker jeg ikke hvordan side det var, jeg tror jeg husker det. Skal vi ta 209 eller 8? 8. Der, ja. Da skal vi se, denne er litt vanskelig å forstå seg på, så nå skal vi ta det veldig sakte. Og alle må følge godt med nå, for nå skal vi ta det med ro. Ok. Se på overskriften her. Nå skal jeg ta og gjøre sånn. Og så gjør jeg sånn. Dette er en tabell som sier noe om denne sannsynligheten i Z-verden. Så gjerne alle sammen ta opp på siden der og skriv Z-verden. Z-verden. Skriv det som en overskrift her. Z-verden øverst på side 208. Z-verden. For den tabellen der gjelder utelukkende i Z-verden, det var jo det jeg sa her, at tabellen som vi snakket om er såkalt standardisering. Det betyr at vi har gjort to ting. Vi har gjort forflytning, og vi har gjort skvisinger. Og da kommer vi fra X-verden til Z-verden. Det er det egentlig en substitusjon eller skalering. Og vi har sett at det er en korrelasjon mellom matematiske operasjoner og hva det betyr grafisk, geometrisk. Så derfor er dette en tabell i Z-verden, og nå ser vi at vi skal ha mindre eller lik, så den er ok. Du ser at det er mindre eller lik som står her. Enig, oi sånn. Der ser dere at det står mindre enn eller lik der, og det står mindre eller lik der, så den er grei. Det er liksom rett vei. Og da ser du at den der er variabel. Mens den lille bokstaven som er der nå, ser du er stor Z og liten Z. Den der er variabel. Variabel, det er den der, mens skal vi ta den blå da, for å prøve å være litt pedagogisk, vet ikke om det er bra. Mens den lille setten der, det er verdi. Og i vårt tilfelle, så er den verdien lik 0,71. Åh, så flink jeg er å skrive. Så den der er på en måte vår verdi. Og den er 0,71. Og da ser vi, ok, nå skal vi finne Z-verdien som tilsvarer 0,71. Og der ser du at vi har Z. Så det er 0, nå må alle følge med og ikke skrive akkurat nå.
Så nå vil jeg at alle skal følge med. Ingen PC, ingen mobil, ingen skriving. Vi skal finne nå setten er mindre enn 0,71. Det betyr at setten der er 0,7. Og så 0,70 blank, 0,71, 0,72, 0,73, og her er 0,71 der nå. Da gjør vi sånn. Der og sånn. Så det her er svaret 0,7611. To strek foran og to strek bak. Så dere hva jeg gjorde? Den verdien her, denne verdien der nå, den er i vårt tilfelle lik 0,71. Det var det vi fant ut, at inni her så var Z-verdien 0,71. Da gjør vi tabelloppslag på det der, og finner at svaret på det er 0,7611. Da har jeg lyst til å vise dere følgende ting. Alle sammen, slå på side 209, nederst på side 209. Det er en ekstremt viktig figur. Og den skal vi ta sammen. Da tar vi 30 sekunders minipause fra nå. Nederst på side 209 så ser vi følgende ting. At det vi først skulle ha i den vanlige verden, da har vi x-variabel der, og vi har tetthetsfunksjon her nå. Ikke p, for her er det glatt, og da snakker vi om f-a, tetthetsfunksjoner, og ikke sannsynlighetsfordelingen. Hvis vi da bare tegner opp sånn grovt sett, så går det noe sånn som dette her. Der myen, tyngdepunktet, myen her, er lik 3. Og standardavviket her nå, sigmaen der, er lik 1,4. Så den karen der er altså halvbredden, og si hvor bred eller smal den figuren fordelingen er. Dette er det jeg vil kalle x-variabel i x-verdenen. Så går vi da til z-variabel og gjør en skalering, en såkalt substitusjon, som det heter matematisk. Og da går vi til x-verden, eller x-variabel. Og sammenhengen mellom x og z, det vet vi. Det skal jeg snart repetere. Men nå blir altså grafen noe sånt. Hva skal stå her? Hva skal stå her, dere ser det? Ikke x, men z, ja. For nå er vi i z-variabel. Og da vil jeg kalle den her, ja, der var det f av x, hva skal vi kalle den da? F av z. Får du en ny funksjon med en ny variabel? Og da ser vi da at nå har vi gjort den figuren som egentlig var sånn, den har flyttet hit, så den kommer hit nå akkurat. Ser dere det? For sånn, hvor flink jeg er å tegne. Ja, det ble ikke helt bra. Dere får bare utskille at jeg er ikke helt perfekt å tegne. Men da ser dere at det her er myen, den nye myen, den er null. For da har vi liksom tyngdepunktet her er null. Og hva er standardavviket her? Hva er den der? Ser dere at den der er 1,4? Ja, ser dere at den er litt større enn den der, mens den her er 1. Så sigmaen man til den nye. Den er litt smalere. Den har også blitt litt høyere da. Det vises dessverre ikke på funksjonen her. Så det burde ha vært litt sånn da. Faen meg. Halleluja. Ser du det? Hvis du gjør sånn her, så ser du at den her er litt høyere, ser du. Mens den her er smalere. Så her er f av z. Og da ser du, det arealet jeg skal finne, la oss si at her er 4 da. Det betyr at jeg skal finne det arealet her. Dette arealet jeg skal finne, derifra og ned. Det er i x-verden. Det tilsvarer det arealet, la oss si at det her er fra 0,71, la oss si at det er der. Det tilsvarer dette arealet. I x-verden fra 0,71 og nedover. Så det betyr at det røde arealet er lik det grønne arealet. Så alle skriver det, ta opp pennen og skriver følgende ting. Grønt areal, nå har jeg dessverre ikke grønt her da. Så jeg bruker grønt areal. Areal er lik
rødt areal. Alle skriver det på side 209, tror jeg det var. Rødt areal. Så det betyr, det å se på det her, det her rødt areal. Hva det? Jo, det røde arealet faktisk 0,76. 11. Det det samme som... Nei, det her sorry, det grønt areal. Bra, grønt areal. Det grønne arealet, som i x-verden, det 0,76. Det røde arealet, som i z-verden, også det samme. 0,7611. Hva hovedpoenget? Hovedpoenget at det her tabelloppslag. Dermed så vi i stand til å gjøre de fleste øvingene, også nummer 4 som ligger ute. Men det vi skal konsentrere oss om i dag, det viktigste, å bli ferdig med nummer 3. Og jeg blir her etterpå og hjelper dere med øving 3. Og dem som er ferdige med den eller kommet veldig langt, sørg for at dere forstår innholdet, og heller begynn på fireren. For nå har dere teori til å begynne på fireren, og det spørsmål før vi slutter. Ja. Ja. Det et godt spørsmål. Den spør om følgende. Han spør om, ja, jeg bruker notasjonen G av 0,71. Det noe som jeg ikke tenkte å bruke stort nummer ut av, for jeg angrer på at jeg laget stort nummer ut av det. Et integral av typen eksponensialfunksjon opphøyd i minus x i andre del på sigma i andre og sånne ting, kalles et Gauss-integral dx. Kalles et Gauss-integral etter en tysker som heter Carl Friedrich Gauss. Han har gjort det først, han var matematiker. Det ikke vitt for oss å kunne akkurat det. Så til ære for Gauss, så kalles et sånt integral fra minus uendelig til z for g av z, sånn som dette der nå. Det har ikke jeg tenkt å gjøre noe stort nummer ut av. Bra spørsmål, men det ikke viktig for oss. Men som sagt, det så viktig dette her at det får et egne navn, og Carl Friedrich Gauss var han som har blitt oppkalt etter. Med andre ord, konsentrer dere om øving 3, som jeg hjelper dere med. I tillegg så kan dere begynne på øving 4, dem som har kommet langt. Vi snakkes.